Nå, mine damer og herrer, skal du få oppleve mer av AHA, og etterpå så blir det Jonsson Dohr og Lauryn Hill. Thank you.
Dette familien Siba. Faren Osman skriver minnebok til sine barn. Velkommen tilbake alle sammen til Dakar, denne fantastiske aften som har budt på riktig nok et fotballtap 1-2 for Senegal for Norge, men ufattelig mange høydepunkter rent musikalsk.
Velkommen til deg, Morten Harket og AHA. Dere sto for et av høydepunktene. Hvordan var det å stå på scenen? Det var flott, rett og slett. Ja. Det mørkeste publikum jeg har vært borte I, tror jeg. Ja, dere kom jo direkte fra Chile, en konsert som samlet 50 000 og... Men ja, den var fin den også. Men det var... Du vet jo aldri hva... Altså, hvorvidt folk kommer, Nei. Ikke sant? Du vet jo aldri. Det var flott at du får en gjeng. Ja, det var... De kjenner jo, altså, det er jo morsomt også, for at vi... Dette jo et publikum som gjemt over ikke kjenner musikken vår heller. Mm. Så det egentlig litt artig å spille sånn. Få respons. Du, hvordan har det vært for deg å være involvert I dette prosjektet etter planen? Jeg kan ikke skryte av å være veldig involvert. Vi fikk anledning til å være med på dette. Og det vi glad for å være. Se her, ja. Ja, her du ute sammen med... Ja, vi har rukket litt grann, det har vi. Ja. Det veldig enkelt, altså jeg er med I den grad jeg kan for å prøve å, ja, for å støtte plan I deres arbeid for å hjelpe folk ut av uverdige forhold. Slik at de kan få et fotfeste og begynne å bruke sin egen kapasitet. Folk har masse kapasitet, og de får anledning til å anvende det. Og det har du og dere har definitivt bidratt til her I kveld. Tore André Flo står sammen med deg, og hvilket forhold har du til fotball, Morten? Jeg jo ikke en av de som løper etter fotball, hverken etter fotballen eller fotball. Nei. Jeg synes det veldig artig å se en kamp med spirit, det det. Ja. Og det gjør jeg av og til. Ja, og Tore André kjenner du til? Det jo vanskelig å ikke gjøre. Ja, men du har sett han. Jeg har både sett han I kjøtt og blod en del ganger, og ellers så... Trenger ikke mer enn å plukke opp avisa. Ja. Hva gleder du deg til utover kvelden? Hva gleder du deg til, Morten, utover kvelden nå? Ja, det har jeg ikke tenkt på enda. Nei. Nå skal jeg ned og se flere artister. Mm. Jeg tror Myra Craig skal på nå, nok så snart. Og så det er jo en artig samling av artister. Mm. Definitivt. Tore André Flo, du tok med deg din familie til Benin ja. For å møte fadderbarnet der. Og vi skal rett og slett nå ta en titt på hvordan det var.